prosjektkampen. Dag 2. Skikkelig fint vær I dag. Stine hjelper oss med regi. Har du noe å si til bloggen, Stine? Hello! Hello! I dag så skal vi da ut og gå I det vakre været her. Cirka 8 minusgrader ut. Sendingen da sponset av Swix. Hva skjer dere? Å, lese puppen her! Når vi på tur med Stine, så det vondt å være raskest. Men her har jeg møtt min overkvinne, og hun heter Stine Hasen Eid. Hæ? Altid raskere enn meg, du! Altid raskere! Åren! Født rask! Hva tørka på lemmen I natt? Jeg er født 7 minutter for sent, eller? Jeg er født 3 uker for sent, så derfor jeg alltid sent. Men for å si det sånn da, sjekk hvor fint det I dag. Det helt rått. Helt rått det. Det en spøkelse. Fant du stikken din egentlig? Ja! Ok, herregud. I går, Jesus. Så mistet jeg den eneste hårstringen jeg hadde igjen. Og det var helt fint. Og den skikkelig fint. Den skikkelig fint. Og vi leita I... Hvor lenge leita vi?